Jeg tenkte at vi skulle friske opp litt hvorfor vi feirer jul, ja. Her har dere Are Kalvøs versjon. Ok, dette har hendt. Som vi husker så skapte Gud himmelen, jorda, lyset, mørket, plantene, urtene, dyra, mannen, kvinna og nudismen. Litt senere tok Eva seg et eple, og etter det gikk det nedover med det meste. Etter mye om og men ble Jesus født, sannsynligvis noen år før Kristus, men dette er ikke gjort et stort poeng ut av i Bibelen. Historien om livet til Jesus er fortalt av flere. De mest kjente er Matteus, Markus, Lukas, Johannes og Oslo Gospel Choir. Versjonene er litt ulike, men sammenfattet så kan vi si at det er noenlunde enige om at det som skjedde var dette. Engelen Gabriel fortalte jomfru Maria at hun skulle føde Guds son. Dette var litt ugreit for jomfru Maria, siden hun var jomfru. Nok engelen Gabriel ærlig talt burde ha forstått i og med at hun faktisk hette jomfru Maria. Maria var forlovet med Josef. Alle som har prøvd å komme gravid hjemme til kjæresten sin og skulle på en engel vet hvor lett det er. Og Josef var heller ikke imponert over bortforklaringen til kjæresten, så vurderte seriøst å slå opp med henne. Men heldigvis så kom det en engel til han og bekreftet Marias historie om at det var den hellige ande som var faren. Så da så. Og så fortalte engelen også at de skulle få en sønn som skulle hete Jesus og frelse folket, slikt like fedre og høre om ungene sine. Og før Josef rakk å spørre engelen om sønnen også kom til å bli god i fotball og populær blant damene, så våkna han fra drømmen. Det var folketelling på gang, og Josef og Maria reiste til Betlehem for å bli telt. Hotellet var fulle, så Jesus ble født i en stall. Og så var det en engel. Englene hadde utrolig mye å gjøre på denne tida, og nå var det en engel som fortalte noen hyrder at det var født en frelser. Hvorfor engelen fortalte det akkurat til disse hyrdene, det er litt uklart. Kanskje gikk hyrdene for å være ryktespredere av rang. Ryktet gikk i alle fall, og noen vismenn som hørte ryktet, de mente at dette måtte være jødene sin konge. Kong Herodes ba så vismenn om å finne den ungen slik at han kunne få hylla jødekongen. Det vil si, egentlig var ikke det Herodes ville i det hele tatt. Herodes var falsk. Det han egentlig ville, det var å drepe Jesus, men det forstod ikke vismennene før senere, selv om de altså kallet seg for vise menn. Vismennene sporet så opp Jesus ved hjelp av en stjerne på himmelen, og ga det nyfødte rikelig med gull, røykelse og myrra, hva nå det måtte være. Så drømte vismennene at det kanskje ikke var så innmari lurt å sladre til Herodes likevel, så derfor stakk de av. Josef, som hadde en lei tendens til å drømme om engler på denne tida, fikk beskjed i en annen drøm om å stikke av til Egypt, fordi Herodes hadde tenkt å drepe Jesus. Da Herodes forstod at vismennene hadde lurt han, så ble han relativt irritert og ga beskjed om at alle guttunger i Betlehem og omegn skulle drepast. Så jammen var det godt at vår helt kom seg unna i tide.